Superhero High er glad for å presentere denne månedens helt, Supergirl. Ja! Hun kommer fra planeten Krypton og er en av jordas nyeste superhelter. Jeg digger det at Supergirl får kreftene sine fra sola. Så litt plantene. Den frøkna har teken på å gjøre en dramatisk entré. Supergirl kjemper seg alltid gjennom og redder dagen. Kjempekult! Ja! Supergirl, månedens helt. Top of Compton.